Nei, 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 nei. Nei. Hæ? Enda en episode. Enda, de slutter ikke. Det, hvor mye er det her? Uansett, hjertelig velkommen til episode 11, tror jeg, av at vi ser på X on the Beach. Dere vil bare ha mer, så greit. Får jeg se på en episode til? Hvis du vil at jeg også skal se episode 12, så lik videoen. Ta oss og kommenter mer i kommentarfeltet, sånn at jeg vet at du vil se mer. Husk å abonner på kanalen, så slipper du å gå glipp av videoer i fremtiden. Og sånn, mellom oss, før vi starter. Har du fått det med deg? De har startet opptaket. Hva mener du, hva slags opptak? Kom an, så... Bro, imagine ikke vite. Norges feteste medieskole. Jeg gikk der, og det burde du også. Skynd deg å søke, det begrenser med plasser, og de blir revet av hyllene. Ok, nå skal vi se på litt grann reality TV. Kos deg. Padam! Oh my god, vent da. Ok. Jenter, rydd plass i kleskapet. Dere skal på shopping. Er ikke de ute i jungel? Hva mener du? Shopping? Bro, er ikke de sånn ute i jungelen eller noe sånt? Jeg håper en prank. Jeg håper en bare blir kastet ut. Ikke sant? Ja. Ja, men dette blir bra. Dette er gøy. Moro. Yes. Gutta, nå kan endelig Avdo og Emre få utløp for sine egentlige følelser. Åh, dette har jeg ventet på. Og det var ok, den som lager best hold, bro, den vinner. Hvor mye greier? Det var for faen, hva tråkig tävling det er. Så jeg tenkte, ok, jeg skal lage den äckligaste og starkaste toasten de någonsin smakat på. Det er så gutta. Kødder med tiden mitt. Wow. Åh, det er sykt. Ja, det er guttastemning. Jeg har sett en liter tabasco. Åh, det har lykke på å spyr igjen om jeg tenker på det. I all verden? Altså, det er motforsøk. Imagine jentene har vært på shopping, og så kommer de tilbake, så er de død. De bare ligger på gulvet. De død. Svensken tok liv av dem, og tok liv av seg selv i samme slengen. Altså, det... Ja, nei. De kan ikke bli overlatt til seg selv. Wow, de skal på bensinstasjonen. De er imponert. Wow. De er skikkelig jemte til nå, føler jeg. Ja. Oi, se på den her. Den var så fin. Vi har en koser inne. Vi begynner å blå litt i klær. Oh my god, se! Bro, jeg hadde egentlig rett. De var i jungelen. Men så satte produksjonen opp i sånn pop-up-shoppet. De hadde hentet noen vintage-klær. Sikkert fra Norge. Ja, det er dedikasjon. Men det er også kjempetrist. Det hadde vært gøyere om de dro på shopping i den bensinstasjonen som var bak der. Hvor er eieren av bedriften? Oi. Wow, det er tilfeldigvis en pad! Nå er jeg spent. Er dere klare? Yes. Dere har blitt lurt. Klærne dere har kjøpt er fake. De er ikke ekte. Det finnes ikke klesbutikker i Brasil hvor dum går an å bli. Hilsen padden. Det er klart for shopping og champagne, men dere skal ikke shoppe til dere selv. Dere skal shoppe til... Til? Oh my god. Til hvem? Åh, nei. Du skal selvfølgelig få lov til å shoppe meg. Da kommer Mikael ut, jeg ble dritoverrasket av det. Vent. Jeg skulle liksom være og få lov til å oppleve noe sånt her med han. Har han vært her før? Bro, jeg er genuint hukommelsestap. Jeg husker han fyren, men jeg aner ikke. Har han vært med nå, eller var han med forrige sesong? Jeg har ingen anelse. Hjelp meg. Hjernen min er grøt. Men det er fortsatt kjempekleint. Dere skal selvfølgelig få lov til å shoppe klær til meg. Nei, ellers takk du. Ha det. Som jeg har forstått det, så har jeg liksom det ganske mange jenter synes er tiltrekkende da. At det er høy, mørk, tatueringer, og den klestilen jeg har er... Hva skal jeg si da? Det funker bare. Du har ikke på deg klær? Når jeg klær meg, så er jeg om å få til å se litt chill ut, samtidig som at det ser ganske dope ut. Det er noe med dialekten som krasjer. Sorry. Sorry, ass. Når jeg klær meg, så tenker jeg at det skal se liksom både litt chill ut, men også litt dope. Jeg beklager, sånn. Du kan ikke være chill og dope og trønder! Det går ikke an! Det er for mye! Selvfølgelig så er Mikael min type med tanke på både brunt hår, tatueringer, litt sånn klær seg ordentlig og sånn. Jeg spurte oss hvem er det vi har, når vi var sånn høy, mørk, kjekk tatueringer. Masse smykker, gang! Ja, det er deg. Se nå. Å nei. Dette blir gøy. Her er det fucking maskin. Wow, det er... Det absolutt føles veldig truet av dem og meg. Den er her for å ødelegge for oss gutter. Jeg vet ikke om jeg skal beskrive om de er liksom et fartyg, om de er en rymdrakett, om de er et våpen. Ja, det der ser ut som et uidentifisert fremmede objekt, svensken. Det har jeg aldri sett noe sånt før. Best å bare kvitte seg med det, egentlig. Det ser litt farlig ut. Jeg tror det er et våpen. Padam! Er dere klare for guttastemning? Det er tid for dagsvilla i Polen!
Unnskyld, hva skjer her? Hva var jeg pausa på nå? Hvorfor tar Emre neven opp i revva på Mario? Hva skjer her? Dagsfylla, eller hva? Ja, det er... gutta! Nå sier vi bare start og prøve den, da. Ja. Du er styggest. Du blir litt... Ja, wow. Den styggeste. Jeg kan starte med den, for den ser jævla styggest. Ja! Yes! Jeg er spant den, jenter! Kom ut! Ah, drip check! Ja. Wow. Jeg tror han synes at det var det mest styggeste wow. han noen gang skulle ta på seg. Vent litt, dette er den styggeste outfiten? Bedre enn den var stygg, ja. Men jeg er fortsatt digg, ikke sant? Med en gang jeg klær den av meg, så er jeg like digg som Mikael. Ikke sant? Nei vel, da gidder jeg ikke. Nice. Please, hvor mange ganger har den plinget allerede? Du skal nå på date med den jenta som har valgt ditt favorittantrekk. Det må jo være det han står i. Jeg synes det der var fint, det ser jo helt amazing ut i det, hva faen? Jeg tror nok jeg blir jo velg for det øynene har lyst til, ikke det outfit. Ja, sant, han gir jo blanke pokker i. Det er da Michaela sin. Michaela, ja. Michaela. Right. Womanizer, det är det största samhällsproblemet vi har just nu. Ikke sant? Vad är det som bro? Vad är det som sker? Bro, vad är det som sker här? Vad? Okej. Right. Jesus. Det är grejt. Det är nog nu. Det är nog nu. Det må gärna vara ett samhällsproblem, men jag tränger inte detta i monitor. Jag gör inte det. Straight up kult aktivitet i Holmen. Vad är detta för något? Det är en leketiss liksom. Skärpings. Vi kommer där en butik. Som vi er til oss, så vi titter rundt og koser oss egentlig ganske mye. Vi ser ja. Masse rart sånn. Masse shopping. Og så kommer det en pad. Det lå det. Og det står at Michelle må hjem og at vi må pakke sakken hennes. Nice. Seriøst? Dere kan legge sånn? Nei. Åh, de er ærlige. What the fuck? Nei. Åh, nå begynner han å gråte for han har følelser på ekte. Hva som skjer? Er han leiser på ekte? Utflykten er at Michelle måtte gå hjem. Hun er min nærmeste der inne, og vi er så gode venner, og vi har bare god stemning. Og jeg brukte Womanizer på henne i går, så det stikker litt ekstra. Right, ikke sant? Bro, eneste grunn til at han gråter, er fordi at han var så nærme. Altså, i går brukte han Womanizer på. Altså, dagen etterpå så må det jo gå hele veien med Luigi, ikke sant? Men, nei da. Og da, det kan få selv Mario til å gråte. Da er han i følelsene sine. Nei, vet du hva? Respekt, Mario. Det kan være vondt. Mario, skal vi gå inn og snakke? Skal vi hente lighter nå? Marius? Hvem er Marius? Prank! Jeg og Michelle, vi flørter litt og sånn. Men selvfølgelig, jeg kunne gjerne blitt bedre kjent. Men jeg føler altså at det er bare for kødd da. Jeg tror de klippet den setningen 5 ganger. Hva er det som skjer? Top 10 ekte redigerte statements i Taxonomy. Bro, de hadde jo ikke engang trengt å bruke hans. Altså, det finnes sikkert AI som kunne gjort det her bedre. De kunne bare skrevet inn sånn irriterende Ålesunder har lyst til å ligge med Michelle. De hadde ikke trengt å bruke hans stemme engang, eller noen klipper. Altså, makan. Oi, se der ja. Drinks. Woo! Wow, skal de drikke også? Det har aldri skjedd før. Koselig. Ikke stilen din, at du er høy, tatueringer, mørke trekk. Nei, jeg er litt nysgjerrig på hvilken type gutt du på en måte... Hun har sagt det! Høy, mørk, tatueringer! Høy, mørk, tatueringer! Høy, mørk, tatueringer! Åh, fuckboys. Ja, ikke sant? Ja, det er fint. Ja, men det betyr jo det samme. Altså, still noen originale spørsmål da. Vær så snill. La dem stille noen originale spørsmål. Please! Liker du ananas på pizza? Hva synes du om større regjeringer? Hva slags strømselskap gir best avkastning på strømavtalen? Altså, kom an! Kom an, et eller annet. Gi meg noe. Jeg viber med han på den viben jeg vil ha. Så kan det sikkert skje noe mer kyssing i dag. Unnskyld, hva? Hæ? En gang til. Jeg viber med han på den viben jeg vil ha. Hvis du viber med han på den viben du vil ha? Ok, men hva skjer hvis du viber med han på en vibe du ikke vil ha? Hæ? Eller hvis du ikke viber med han på en vibe du vil ha? Eller kanskje enda verre, hva om du ikke viber med han på en vibe du ikke vil ha? Hva er dette for noe? Jeg forstår ikke språket. Jeg er for gammel. Hola! Nei, vi spiller. Jaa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 
den dagen inn på gutterommet.
Jeg hørte ikke dere snakket bosnisk, så jeg kan ikke svare på det. Bosnisk? Ja, jeg har hørt at du sa på deres språk at du ville ligge med deg. Martine, hvordan kunne du høre det på deres språk? Jeg mener, en ting å si at du vil ligge med noen, men å si at du vil ligge med noen på bosnisk, da er det på ekte. Eller ikke, jeg vet ikke. Hvorfor kunne jeg like det da? Det er fordi du sa det synes jeg på Emre. Abdo, er du seriøs med meg? Hadde jeg visket at det på bosnisk, at jeg har lyst til å ligge med det, så hadde jeg... På bosnisk? Viktig. Hvis han hadde visket det på norsk, så hadde det ikke betytt noe. Hvis han visker det på bosnisk, da betyr det noe. Bro, hvis noen hadde visket det der til meg, jeg vet ikke hva de holdt med i Bosnia, men jeg hadde ikke blitt så gira. Det er hot. Det er veldig hot. Blir du gira? Smash like. Du skal ikke si noe snitt for andre, ok? Il Loredo, nedkjønn ikke rekostikt. Sorry, er jeg feil nå? Jeg blir ikke cancelled, eller? Det er Bosnia. Når har du noen gang hørt noen bli cancelled for å imitere noen fra Bosnia? Da ble jeg så for den første. Sorry, ikke ment sånn. Bare prøv å lære meg språket, ok? Kom an. Nå der, kom på den. Velkommen, Mikael, som Billands nye. Skal du få gleden av å overta suiten? Wow. Men hvem du vil dele den med, må du bruke kvelden på å finne ut. Spennende. Det er det Anders. Men Tonje er lettest også. Hun byder på det. Hun går rett på sak. Jeg fikk lov til å gjøre det beste for meg. Ja, akkurat. Skjønner du? Er ikke det litt ekkelt å liksom ha en sånn intellektuell samtale? Det er gutt til gutt, mann til mann. Om liksom hvordan du bør ta med deg her på suiten, fordi hun er kjempeenkel liksom. Jeg hadde tissen min inn i henne i går kveld liksom. Det er super nice liksom, bare jeg voucher. Er det bare jeg som er syk, eller hadde det vært litt sånn rart å sitte liksom bare og diskutere? Det har stått mellom to stykker, men... Hvem er de to? Det er Tonje og Michelle. Så på en måte, det er dem jeg snakker mest med da. Men faktisk... Fin prat eller deep connection? Etter mye om og menn oppe i toppen. Ai, så, oppe i toppen? Jeg har lyst til å bli mer kjent med deg, Michelle. Jeg skal dele skita med deg. Hva? Hva skjer? Hva? Nei, dette... Time out! Det er ikke sånn dette programmet funker. Han skal ikke tenke med toppen her, han skal tenke med... Toppen et annet sted. Hva er det som skjer? Hvem er dette? Send han ut. Jeg må være helt ærlig. Du er drit, da. Akkurat nå, så føler jeg at Mikael hadde hatt lyst til å ha med meg opp på svitta. Jeg føler at du er beruset, og at du må ta og legge deg. I dag så tror jeg jeg må playa safe. Akkurat i dag. Ja. Jeg tror jeg må bare sove med Tonje. Hæ? Ja, men er du enig? Skjønner du hva jeg tenker? Du vil ikke sove med meg, du? Jeg vil det. Nei, hva mener du? Fordi at du ikke har noen å sove med, eller? Jeg har mange å sove med. Hva skjedde det nå? Hæ? Det har jeg. Jeg sa det til henne nettopp. Jeg vil sove med deg. Du hadde slikket Michelle, og så, hun mente på at... Og du hadde mulighet til å gjøre noe mer, så hadde du gjort det. Men Michelle hadde sagt nei. Nei, det er løgn. Jeg hadde ikke boner. Altså, Luigi var inne i skallet sitt. Og med deg så jeg faen sagt jævla flagg. Skjønner du? Jeg forstår. Ikke ødelegg Mario for meg. Jeg tror ikke jeg kan spille Super Mario igjen. Det blir, altså, nei, ikke engang klassisk New Super Mario Bros. På Wii. Som jeg sa på daten, jeg valgte deg på date for en grunn. Og jeg valgte deg på slutt av en grunn. Si det. Nei, det er ikke derfor. Vi er litt ekstra bra øye på hverandre. Det er sant, det er sant. Gå på god energi. God energi, god vibes. Nice, her er det god energi og gode vibes. Veldig bra. Ja, men det er flott. Ja, men bra. Nei, ikke la... Jeg er lei av geometri. For jeg visker litt saker, og sen... Nei. Nei, det blir for mye. Nei, eller stakk. Avada-kadabra, eller noe sånt. Jeg vet ikke. Slutt. Det er ødelagt alt for meg. Først Mario, så Harry Potter. Jeg får ødelagt alle minnene mine og nostalgi jeg har. Altså, hjernen min er rømmegrøt nå. Ok, det var det. Hvis du har lyst til å se enda mer av dette, så ta også like videoen. Ta også og gi beskjed i kommentarfeltet. Skriv mer hvis du vil at jeg skal se på mer av det her. Husk å abonner, det er faktisk påbudt. Og så kan du også bli medlem på kanalen, for da får du tilgang til eksklusive bonusvideoer som ingen andre får lov til å kikke på. Om det er svart-hvit eller ikke, det kommenterer jeg ikke. Du kan bli med i Discorden, du kan bli med på Twitch-kanalen min, jeg holder på meg så mye rart, så det er bare å kikke der nede og klikke på alle linkene, det er kjempegøy. Gjør det. Ok, vi snakkes i neste video. Ha det bra. Takk for maten.